Konseptet her i dag er at 15 elever på 10. trinn er med hele dag sammen med kokker og servitører fra Røst og Torom og Kjøkken og lager en fireretters vegetarmeny for 50 gjester. For det første så er vi for å få flere elever til å få opp øynene for å kunne søke restaurant- og matfag og skaffe bransjefolk. Det er det liksom primærmålet vårt da. Jeg er utrolig glad for at Grune har spurt meg, for at det er jo, altså, de her går jo i 10. klasse, og de skal jo velge snart. Jeg husker jo hvordan det var når jeg selv skal velge, selv om det var ganske naturlig. Og jeg tror det er viktig for ungdommene å se litt, og egentlig vite hva vi holder på med. Det er veldig mange sånne reality-program der det ser ut som det er bare stress og mas og kasting og kjefting, og det er ikke sånn. Vi har tre elever med her i dag. Jeg kaller det elever. To av dem er jo faglært, og det er tre av dem er faglært. Faktisk, når jeg tenker på dem. Så tre av dem har faktisk vi hatt som elever, og det er jo stas da. Jeg var elev her i 2014, og da fra 2012 til 2014 gikk jeg da på ungdomsskolen. Opplevelsen Ung Restaurant for meg var helt fantastisk, og vi fikk lage masse deilig mat, blant annet vannbakkels med blåbærkrem. Jeg tror at restaurant- og matlinja er, matfaglinja er et eksempel på en yrkesfaglig linje, hvor mange ungdommer kan utvikle seg som individer, få mestringsopplevelser, samarbeide med andre, og også faktisk bli aktuelle for et yrkesliv hvor det er behov for en sånn type arbeidskraft. Jeg gleder meg til å se om de koser seg, om de liker det de har gjort, om de er stolt av det de har gjort, og hvordan de presenterer arbeidet sitt.